Doktorgradsstudien min handler om hvordan elever på 10. trinn takler å lære på nettet fra flere sider og kilder. Dette kaller vi gjerne multimedielæring. Multimedielæring kan være vanskeligere for elever med dysleksi enn for de uten dysleksi. Og dette skyldes i større grad forskjeller i arbeidsminnet mellom de to gruppene enn selve lesevanskene hos de med dysleksi. Dette er viktig fordi man gjerne tenker at det er en fordel for dyslektikere at lesingen støttes av bilder og video. Men vi må ikke glemme at dette er en måte å lære på som krever godt arbeidsminne. Og det er en utfordring for mange elever med dysleksi.